Ja, president. Til tider har jo debatten tatt en vending som er rent med at noen ville prøve å finne argumenter i sin gode omtale av Trondheim. Det er altså ikke det saken handler om. Jeg har sjelden hørt en debatt med så dårlige argumenter på flertallets side som jeg har hørt her. Jeg må kommentere noen av de tingene som er sagt i salen, president. For det første så synes jeg det var ærlig og godt at SV flagget sitt primærstandpunkt. Så må jeg bare få korrigere når representanten fra SV sa at jeg hadde brukt ordene skremmende og mistillit om lokalisering, så er det helt feil. Det gjaldt prosessen omkring valg av preses. Så til Senterpartiets Anne Tingelstad Wøien, som ikke kunne forstå at vi syntes det var å overstyre kirken, for her skulle det oppnevnes en ny biskop. Nei, det skal ikke det. Alle de som skal nomineres her er valgt som biskop fra før. Kongen i statsråd har sagt at disse er representative og kan være biskop. Det er preses som skal velges, altså tillitsblant valgt biskopene. Det skal bare flyttes over til et nytt tilsynsområde. Da må en jo forstå at det blir unaturlig å overprøve det. Statsråden brukte lang tid på det var enighet om, og ble så reddet av gongongen når det kom til de vanskelige sakene. Det var sikkert bra. Og sa at det viktigste nå er at vi får den 12. biskopen på plass, men det er da virkelig viktig hvem som blir det, og at dette er en person som kirken selv føler kan representere de på den måten som en skal. Og så sa statsråden også i svar på spørsmål her at de hadde invitert til samarbeid. Ja, sånn som jeg har opplevd det som kirkepolitisk talsmann for Høyre, så har jeg altså lest i avisen og fulgt med i media på en svær debatt. Regjeringspartiene landet, og så kom saken med sine ferdige konklusjoner. Ja, takk for samarbeidet, sier jeg da. Så er det noen som viser til at det er så stort engasjement, og det gjør at en må velge Trondheim. President, Kirkemøtet hadde 2/3 flertall for en annen lokalisering. Det er også et stort engasjement som er begrunnet i behandlingen rundt om i alle de stedene det skal behandles i kirken. Jeg har en anbefaling til flere her med Ola Borten Moe i spissen. Bli aktive deltakere i kirken og i kirkens demokrati. Der er det god plass for å påvirke dette fremover. Denne saken gjelder styrking og rammebetingelser for preses, ikke styrking av historietilknytningen til Den norske kirke.